Det var en varm junidag for 40 og et halvt år siden. Da sto jeg på gatehjørnet i Tel Aviv. Jeg var 21 år gammel. I hvert fall en unge mann eller stor gutt. Og sette det. Veldig med trafikk. Jeg husker det mest som det var i går. Jeg sto og ventet på en flott jødiske dame. Hun var litt eldre enn meg. Og etter hvert så kom hun på det gatehjørnet. Veldig flott dame, vil jeg si. Det sier jeg i dag, og det tenkte jeg da. Hun leverte noe jeg pakket til meg. Jeg tok imot pakken og skulle bringe den videre. Vi snakket, jeg håndhelste på henne. Snakket litt på engelsk, så forsvant hun i mengden igjen. Den dame heter Sylvia Raphael. Noen dere kjenner, vet hvem hun er. Den, eller de minutterne, eller sekunderne, vi stod på det fortøvet i Tel Aviv, det gjorde noe med meg for alltid. Ikke fordi det var kvinnelige, altså det var flotte damer, sånn, menn her, det var fine damer for dere menn å se på. Men det var ikke det, det var ikke det kvinnelige. Det var noe med henne. Hun bar med seg noe, helt spesielt. Hun hadde allerede i sitt unge liv opplevd veldig mye. Hun var, så vidt jeg vet, så hadde hun var jo israelsk agent for Mossad. Og hun hadde vært, så jeg ikke lest etterpå da, i kong Hussein, altså Jordan. Hun var infiltrert i kongehuset og passet på ungene der. Du kan bare tenke hvor kanaler det var mellom kongehuset Jordan og hovedkontoret i Tel Aviv til Mossad. De visste veldig mest av hva som skjedde der. Men hun ble jo veldig kjent i Norge i 73, det som skjedde på Lillehammer. Når Mossad drepte denne Ahmed Bouchiki, denne kelneren, med en feiltagelse, når de var på jakt etter de som stod bak den forferdelige terroren i 72 i München, når 11 israelske idrettsfolk ble drept, brutalt mørder. Men de tok feil på Lillehammer, da var hun med. Det var hun jeg traff der. Men det som var spesielt, det var det hun bar med seg. Det hun måtte kjempe for, bare på de få sekundene. Hun fikk på en måte formidlet noe til en 21 år gammel gutt, som jeg var, at de hadde en kamp. De kjemper mot urettferdighet og mot løgn. Og det har fulgt meg egentlig hele livet etterpå. John, dette er noe du må være med på og prøve å være med og fortelle sannheten om det som skjer med jødene og Israel. Og vi som kristne er ikke så mye å rope hurra for når det gjelder vår generelle historie de 2000 siste årene som kristenfolk. Det er dessverre veldig dårlig for meg som kjenner historien, så er det det. Så jeg tenkte på det. Temaet for helgen var jo våg å stå som Daniel. Måtte vi alle, jeg synes det er så fint, Jørgen, du tok opp disse her 300, var det ikke det, 18 stridsmennene som skulle stride for Abraham. Måtte virkelig jo vi være med noen som våger å stå som Daniel, også i kampen gjelder Israel. For det er klart at jeg aldri var i tvil om at hovedoppgaven for kristne, for dere som menighet og kristne, det er å være i forligelsens tjeneste, og være sendebud i Kristi sted, og for be verden om å bli forlikt med seg. Men vi lever, som Jørgen så fint har sett opp på tavla, vi lever helt på tampen av den nådetiden nå. Og kanskje noen av dere, kanskje det er sikkert flere i salen nå, har jo fått noen oppgaver litt på siden. Vi skal selvfølgelig ha forlikelsens tjeneste, men vi skal også kanskje ha litt med Israel å gjøre. For det er de som skal på banen igjen nå, som vi ser så fint på det som kommer etter hvert. Derfor ble jeg spurt om å si litt om noen hovedpunkt. Jeg skal prøve å ta det fort det også, for ikke klokken skal gå ifra oss helt igjen, men det gjør mange ganger fort. Men litt om jødenes historie. Og de kjenner jo det aller meste, derfor bare høppe litt sånn rast på det gamle, eller den gamle tida, og så kommer jeg begynner der som det står på 83-tallet, er det vel, der som står Abraham, altså ifra etter de 2000 første årene, der står det Abraham. Og der vet man kan lese i første Mosebok om utvelgelsen. Når Abraham var i Ur i Kaldea, der står det i flere, begynner kapittel 12, og utover. Nå leser jeg ikke mye, for jeg bare sier hvor det står her. Jeg tror det er veldig kjente ting. Og der vet vi at Abraham fikk kall fra Gud til å stå opp fra sitt land og gå til Kanaans land. Det står i 1. Mosebok 12:1. Og så står det i 1. Kongebok 8:53. Sier Gud om Israel at for du har skilt dem ut fra alle folk, for de skal være din eiendom. Det er et helt spesielt folk. Og det er viktig å ta med seg. Det er et spesielt folk, også i dag. Vi vet det at Abraham, han brød opp
Och han fick ju löfta om landet. Och det står där också i kapitel 13 i första Mosebok. Jag tror det är vers 15. Där står att det gällde för alla tider. Det var inte bara en begränsad period. Och där står det också att de skulle hålla sin del av pakten. Det var omskärelsens pakt, så skulle Gud hålla sin del. Men vet att judarna höll sin del av pakten och gällde det. Men han gav det landet till evig egendom. Och så vet man Abraham, han levde, jag kan ta några små punkter så jag ska ha, inte komma helt på vittnen, så jag har lite att köra på. Men vi som håller på med det här, vi har många det mesta upp i hovet, men så är det lite farligt som att komma fort ut. Och därför måste vi pröva att hålla dem lite till boga, så inte tid går allt för fort. Men han, det var så att Abraham han sett, de levde som främmande i Kanaans land i många år. Och så känner vi historien med Abraham, Isak och Jakob. Vi känner historien om Jakob som hade dessa sönerna, om Josef som de inte likte så gott. Han blev såld till Egypten, där blev nöd i Kanaans land. Och Josefs historia kände också gott. Det är många bibeltimer bara om det. Men de kom i nöd på grund av hungersnöden i Kanaans land. Och så måtte ju hela bröderna med till Josef få hjälp. Och det ändå upp med hela Israels folk, inklusive Jakob, ändå upp i Egyptens land. Och där var det i 430 år. Nöjaktigt, som Bibeln säger, 400 år var 30 år. Men det var det totalt i 430 år. Så kom Moses och förde de ut av Egypten. De kom in i örkenen. De fick lovens tavla. Det känns väldigt gott till när tabernaklet belagt. Allt hur de skulle offra eller hur de skulle förlåsa till Gud. Det han skulle möda dem. Aaron fick prästekän. Aaron hans sönner. I nästa omgång när de sönder så blev det levitterna. Alltså levistammen. De som väl stod på rätt sida. De fick vidare föra prästekänsten. Och så efterkvärt kom de då in i landet. Där alla stammarna av Israels stammar fick tilldelt sina landområden. Efter de kom in i landet så jag höppade ju lite men jag prövde att ha det väldigt kronologiskt nu. Så vet man att det första templet blev byggt i närmare eller på 900 före Kristus. De byggde ju väldigt många år på det. Men det templet blev ödelagt av Nebukadnesar som allerede hört lite om i Jörgen sin bibeltime. Det blev ödelagt och folket, alltså judarna blev fört i fangenskap till Babel i år 586 före Kristus. Omtrent. Det kan man läsa om i andra kongebok kapitel 25. Och så vet man att folk vände tillbaka efter 70 år i Babel. Det står om Esras bok kapitel 1. Och att Zerubabel han bygger upp i det andra templet. Och nu närmar man sig egentligen den tiden Jesus var på denna jord. Det andra templet det blev ödelagt av romarna i år 70 efter Kristus. Och då vet man att efter den tiden blev judarna spredt över hela världen. Då kommer en period på, vad så flott med det kartus här inte upp här. Det är 2000 åren, det blir 5 och 6. Det är det som är menighetens tid. Vi som är här, vi som är kristna. Nu har den varit i snart 2000 år. Jag ska inte gå in på akkurat exakt ett halv och sånt. Det ska man hålla lite vecka för idag. Men jag ska komma lite tillbaka till det med kommer jag här i bilden. När Jörgen allerede syns det passade så fint in. Men jag tänkte upp den skalan på dessa 7 Guds dagar. Syns det är väldigt viktigt. Där står ju, Peter säger ju att en dag är Guds öga som 1000 år. Och 1000 år som en dag. Det är Guds målestock. Det har han tänkt upp de 7 dagarna. Och med är nu på slutten av den 6:e dagen. Templet blir alltså ödelagt. Judan blir spredd. Och så är det på en måte när var 2000 år. Det har inte hört så mycket om judarna. De har varit spredd ute i världen. Och då har Gud brukt i henhåll till sitt ord. Det är som uppenbart vid Paulus. Han har brukt den tiden till att samla en menighet eller ett legeme av frälste syndare av alla slag. Enten det är judar eller hedningar. De som tog emot den gaven som han gav på Golgata. De blev inlemmar och blev ren och rättfärdig himlen värdiga på grund av hans blod. Sån är det idag i 2019. Det här med nå. Men jag ska gå lite tillbaka till det som har skett i nyare tid med Israel.
Allerede på 1600-tallet så begynte det en strøm, ikke mye, men veldig få, men noen jøder vendte tilbake til landområdene inne i, innerst i Middelhavet. Og de vendte tilbake til de fire hellige byene, som jo er Hebron og Jerusalem og Tiberias og Safed. Og der det var jøder da, egentlig i ganske lang tid allerede. Men det var først på slutten av 1800-tallet, når han Theodor Herzl, det kan være mange, noen her som ikke kjenner alle disse navnene, men jeg må ta det uansett for tid og seg selv, og så får du heller studere selv. Men Theodor Herzl er jo veldig kjent. Det bør de fleste kjenne, så steller med Israel. De fleste hovedgaden i Israel er oppkallet til Herzl. De heter Herzl Street. Oppkallet til Theodor Herzl. For han var den jøden som i 1897 kallet ihop til en sionistkongress i Basel i Schweiz, og sa det at nå er det på tide å samle jøderne i landet. Han var opptatt av det. Begynnelsen til den moderne sionisme, det er at jøderne skal tilbake til landet. Skulle egentlig tro at kristne da, på den tiden hadde våknet og tenkt, oi, hva er det nå som skjer? Jeg vet ikke. Jeg kjenner ikke noen kristne på den tiden, men så langt jeg har lest, så er det ikke så mye så jeg kan se at det skjedde så veldig mye blant de kristne, at de tok disse signalene. Men jeg synes det er litt interessant å ta med det at han godeste Theodor Herzl, han sa vel noe sånn at han trodde at om 10 år, eller 20, eller i alle fall innen 50 år, så er det en jødisk stat. Så gikk det akkurat 50 år, så var det en jødisk stat. Det var altså i 1897. Og så vet vi at videre så kom det mange jøder til området da utover på begynnelsen av 1900-tallet. Blant annet den første kibbutzen som ble bygd helt i søren av Genesaretsjøen, Dagania, helt på begynnelsen av 1900-tallet. Da kom jøder og tilbake til landet. Og da var det jo tyrkerne som hadde dette området, det tyrkiske riket. Det som skjedde videre, det var at første verdenskrig kom. Og jeg skal ikke gå inn på den, men når den ble slutt, vel i 1918, så samles, eller så i den forbindelse, så har vi jo denne kjente Balfour-erklæringen, der han... Balfour ga denne deklarasjonen 2. november 1917 at jødene skal ha rett til hjemland i de bibelske områder. Den stedet liksom som en lyspunkt i den jødiske historien. Da kom det et signal fra de ledende myndighetene i verden. Nå skal endelig jødene få en plass å være i verden, som de ikke hadde hatt på 2000 år. Men så er det en viktig ting som skjedde også når seierherrene fra den første verdenskrig samles i Italia, i San Remo, på den italienske rivieraen, i 1920, nøyaktig fra 26. april, og samles de der. Og da, det var jo de ledende mennene av de nasjonene som hadde vunnet Første verdenskrig. Og der fikk jødene løfte om hele områdene, det som egentlig er dagens Israel, pluss det som er Jordan, et kjempestort område. Men vi vet hva som skjedde allerede i 1922, etter at engelskmennene hadde fått, etter verdenskrigen da, hadde fått lov å få mandat, altså bestemme og styre over dette store området, så delte de fra Transjordan, altså det som Jordan, og ga en stor del til araber. Det er i grunn av i dag en palestinsk stat, det som Jordan. Det bor veldig mye palestinere. Så da fikk allerede de egentlig sin egen stat. Da tok de en stor del av det området som de hadde bestemt i San Remo skulle tilhøre Israel og jøderne. Så ble det altså et mindre område igjen. Men jøderne vendte tilbake, fortsatt ute på 20-tallet, 30-tallet, og det ble konflikter. Egentlig hadde de levd veldig greit ihop, for eksempel i Hebron hadde jøder og araber levd veldig fint side om side, helt til en stor massakre skjedde i 1929, og det ble mye konflikter mellom araber og jøder utover på den tiden. Det som videre skjedde var at engelskmennene prøvde å holde styr på det her, men de så det hvert det var vanskelig. De prøvde på mange vis å hindre jødene å komme inn. Det kunne vært sagt veldig mye om det, og det er en forferdelig historie. Og når en leser om det som skjedde med de jødene som for eksempel hadde vært i Holocaust, kom vi fra leirene, hadde vært mistet av familiene, og hadde eneste håp å komme tilbake til Israels land, som enda ikke var opprettet, men til det gamle fedrelandet, innerst i Middelhavet. Nå nådde kanskje kysten,
Men mange ble skibet ut igjen til Kypros, ble lagt i leire på Kypros, akkurat som mest de var under tyskere. Andre båter gikk unna, de ble hindret engelskmennene å komme inn til løftelandet. Veldig mye tragisk som skjedde da i de årene da rundt 2. verdenskrig, i forhold til at tilbakevendinger til landet. Men uansett så skjedde jo det som er så kjent i 1947, at FN bestemte det å fordele denne, da er Transjordan allerede vekke, så har vi igjen den lille delen seg igjen, så vil de dele den i to. En skal til araberen, en skal til jødene. Og det skjedde jo. Det var bare araberen sa nei, mens jødene sa ja. De fikk jo ikke hele landet, men de var glad til de fikk noe, så de sa ja. Og så skjer jo det som dere jo alle kjenner til, at staten Israel ble proklamert 14. mai 1948 i Tel Aviv av Ben Gurion, men allerede umiddelbart så går det 5 omkringliggende nasjoner til angrep på den nyfødte staten. Og det er uavhengighetskrigen, som var en veldig hard krig, og de kjempet jo i lang tid, men med Guds hjelp så vant de seier til slutt. Og det er jo veldig interessant for dere som liker å studere om Israel, det som skjedde i uavhengighetskrigen. Det er utrolig mye å se i Israel fra den tiden, og det er ting som ikke skal inn på nå. Nå er det bare hovedpunktet mot deg i utviklingen. Seksdagerskrigen i 1967, den snakket om her for et år siden. Jeg skal ikke si noe så mye om den, men en helt utrolig krig. Så det ble snakket om på verdens krigsakademier helt opp til deres tid. Det var en helt spesiell ting som skjedde, under og tegn, at Gud grep inn på en helt spesiell måte og gjorde at jødene eller Israel vant en stor seier over de omkringliggende statene. Jom Kippur-krigen 1973, da skulle araberne prøve å ta igjen, det tapte fra 1967. Men vi må huske på i 1967, for dere som var i fjor, så fikk nok så god innføring, det tror jeg. Da ble jo areal i Israel utvidet veldig mye. De fikk Sinai, de fikk Golanhøyden, og de fikk den såkalte Vestbredden, det er Judea og Samaria, det som egentlig Jordan hadde holdt helt siden 1948. Det blir da under israelsk herredømme. Araberen kom jo da på Jom Kippur, den helligste dagen i året, så kom jo de og overfalt Israel på høsten 1973. Det var en forferdelig tøff kamp for Israel. Veldig mange falt, veldig harde slag, men etter hvert så snudde krigslykker seg, og Israel vant også krigen i 1973, og stod da fortsatt med områdene i Sinai, og Gaza og Golan og Judea og Samaria. Veldig store landområder. Og så nevner jeg bare sporadisk krigen i Libanon 1982. Og Israel gjør tilbake Sinai til Egypt etter fredsforhandlinger. Dette er bare sånn knagget henger på litt store begivenheter som har skjedd. Og så vet vi også at på 90-tallet, for dere som husker tilbake da, så var det faktisk veldig mye terror i Israel. Veldig mye busser som ble sprengt i luften. Mange mennesker drept. Jeg var selv i Israel 2 ganger, og busser gikk i luften, og både så og hørte smellet, og det var grusom, en forferdelig tid for Israel. Israel, de trekker seg ut av Gaza i 2005, etter press fra verden, og gir det tilbake til araberne. Og dere vet, alle som er her, selvfølgelig med i nyhetene, så vet dere hvor mye fred det ble. Det ble selvfølgelig ikke fred, det bare ble bråk. Og etter da så har det vært flere treffninger og kriger i Gaza. Og dere kjenner jo situasjonen der med Hamas og alle de konfliktene, så jeg skal heller ikke gå inn på det nå. Men det som er viktig å fortelle, jeg ser av og til i avisen Norge i dag, så stender det gode nyheter, det er positive nyheter for Israel. Og det som er veldig viktig å ta fram, at Israel her på alle disse årene utvikler en utrolig moderne stat med infrastruktur, industri. Og så akkurat nå, når det gjaldt turismen, så var jo det nye rekord nå i 2018. Det er utrolig hva de har fått til med våben i hånd. Ene hånden har de jordbruksredskapene som står, andre hånden har de sverd eller våben. De måtte kjempe en forferdelig kamp for i det hele tatt å overleve. Men midt oppi det så er det klart å få fram
og utviklet en meget moderne stat. Ikke minst på høyteknologi, så ligger de langt fremme i verden. Og det er noe som ikke verden ser. I hvert fall veldig mange ser det ikke. De er blinde for det som har skjedd. Men det er ingen tvil om at det som egentlig vi ser, og jeg synes det var flott når du, Jørgen, tog frem her, for det er så mange som er blinde for dette. Det er så mange som er blinde for denne her billedstøtter som du hadde fremme. Disse rikene som skal være, og det er jo de dagene som er. Men hvis vi begynner å studere skriften, og så ser disse her tingene heldig litt ihop, så ramler ting på plass, og så ser en litt hva det er henne i landskapet i dag, i forhold til hvor tid for eksempel Jesus kom igjen. Vi vet ikke dagen og timen, det sa jo Jørgen, det gjør vi ikke for det sier Bibelen. Men utenfor det du leste fra Amos, så tenker jeg jo at det er ikke tvil om at han der oppe, han vil ikke vi skal være uvidende om at nå nærmer det seg veldig. Nå er det snart i mål. Når Åge stod her og snakket så flott om innledning, så det var veldig fint å gå frem det, for det er sånn det må være. Vi er i en kamp. Og jeg synes det var helt fantastisk, men jeg ser det akkurat likt. Det er så mye snakk om vekkelse. Jeg håper det kommer vekkelse. Men jeg tror ikke så store, hvis jeg kan si det sånn. Jeg tror en eller annen blir frelst, men jeg ser ikke for meg det store vekkelse han kommer fra Lindesnes til Finnmark, eller hva du sa. Jeg er redd for det heller, som du sa, at det er en kamp vi går imot. Det blir et kamp for meg som vil stå på en hel Bibel. Og det vil være færre og færre som er i den flokken som vil stå på den hele Bibelen. Tror jeg. Og for å skjønne om jeg fører til, så du gjorde, Jørgen, sånn som jeg har forlegt det, så kan det være uenige. Det spiller ingen rolle. Jeg er nok så overbevist om, for min egen del, at det er sånn det vil bli. Men det vi ser, som egentlig skjer i Israel, når jeg var der nede så mange ganger at jeg kom ut av tellingen, men alle disse årene, helt siden jeg traff jo Sylvia Rafal på gadehjørnet i Tel Aviv, og frem til i dag, så er jeg ikke tvil om at det er det som står i Matteus 24, som er i ferd med å skje. Figentreet holder på, springer ut, som jeg sang om i sangen tidligere. Sommeren er nær. Og for dere som lurer på hva som er sommeren, så er Jørgen tegnet opp sommeren. Sommeren i Bibels forstand, sånn som jeg ser det, det er tusenårsriket. Det er den siste dagen når Gud skal hvile og Satan skal bindes. Det er det som er sommeren. Og figentreet er altså i ferd med å springe ut. Nå tok jeg veldig fort for tid og sin del og hoppet over, eller for over de der knaggene, det som er skjedd, helt egentlig siden Abraham ble valgt ut, eller ble tatt ut av Gud til å være far for dette folket, og helt frem til i dag. Men så var jeg litt interessert i å komme litt til livs, den her oppleste, folk sier sannhet, men oppleste av løgner, at det okkuperte området, det er okkupert på Vestbredden, det er okkupert her, og alt er okkupert av Israel. Det er jo ikke sånn det. Israel har egentlig fått skjøde på det landet, det vet vi jo. Bibelen heter de skjøde på landet. Og vi vet jo at utenfor til med internasjonale lover, så er de krav på det meste av det som de egentlig skal ha og ha i dag, og mer til. Men det kommer interessant å se litt på hvem er det som har styrt dette området opp gjennom historien. Og da har jeg tenkt å bare ta dere med på en veldig kort reise for 10 års skyld. Hvem styrte landområdene i Midtøsten, eller Israel, helt siden tidenes morgen? Og da synes jeg det er veldig grei oversikt. Jeg kunne selvfølgelig hatt her der, men jeg kan få det. Jeg kan kopiere noen arker. Hvis de vil ha det, så kan de hente det på bordet og forsyne seg etterpå det som vil, for å se hvem som har styrt i Midtøsten, eller i Israels land, helt siden før Israels tid. Og 1200 år før Kristus, da var det før israelittisk periode. Israelittisk periode var fra 1200 til 587 før Kristus. Og så kom den persiske tida. Og nå kommer jeg inn litt på disse rikene som Jørgen var inne på. Den var fra 587 til 333 før Kristus. Så har vi hellenistisk tid fra 333 til 167 før Kristus. Så er det en korte tid med makkabertiden fra 167 til 37 før Kristus. Og så kommer romeren inn. Dette riket som han var inne på i bildestøtter. Det var fra 37 før Kristus til 395 etter Kristus.
Så kom det bysantinske tid, 395-638 etter Kristus, en arabisk-muslimsk periode fra 638-1099, så kommer korsfarertiden fra 1099-1291, og så kommer det muslimske mamelukka i 1291-1517, og så kommer tyrkertiden, det ottomanske store riket som var fra 1517-1917, etter første verdenskrig var slutt, som man vinner på. Og da vet man det. Etter det var, så kom denne konferansen, som jeg sa, i Sanremo. Det ble britisk mandatstyre fra 1917 til 1948. Og fra 1948 kjenner dere historien. Da var det Israel. Og da spør jeg, hvor tid hadde palestinere en område? De har selvfølgelig aldri hatt det. De har aldri styrt her. De har aldri vært noe folk, aldri vært hatt noe land. Dette er løgn som blir spredt rundt. Jeg ser til med nå leser jeg i Dagen for et par dager siden, det, ikke det at Dagen står for det, men det stod skrevet om det, at det, om de her okkuperte områdene der, det var noen som skrev om det. Det var litt leseranlegg. Men dette blir norske folk og Europa og verden, tuda øyren fulla, okkuperte Vestbredden, og okkupert her og okkupert der. Hvis du spør hvem du er okkupert av, så får du alle noe svar. For det er klart, hvis du er okkupert det, så er det okkupert det for noen. Det er løgn. Og det her Satan kom inn og forlurer hele verden, og forlurer folk. Og det var dette hun Sylvia Raffal også jobbet imot, på sin måte, som i en tjeneste for Israel, for staten Israel, og var så opptatt av det, og forsvarer det som var sant. Og det var det som grep meg også, det at sannheten må fram. Vi vet at sannheten, den er vi først og fremst her. Men det er jo noen jordiske sannheter. Det er noe som er sant, og noe som er løgn. Og da er det veldig viktig at vi som kristne, som tror på Bibelen, og som vet at det å snakke sant og holde sannheten, det er en sentral ting i kristentanke. Skulle ikke vi være det første som er med og tale vel om Israel? Vi som har fått så mye for deg. Men egentlig som kristenhet, som jeg nevnte, var med og rett og slett dreie de ned og trøtte de ned. Det er ikke uten grunn at jøderne er så, jeg får si, antikristelig innstillte. De er veldig lite, jeg blir mange å si, jeg tror de liker bedre en ateistisk nordmann enn en kristen nordmann. Altså det er jo sånn det i hvert fall oppleves mange ganger, for de er veldig hatt mot kristendommen. Men for meg som har lest den kristne historien kontra, altså mot jøderne, så skjønner vi hvorfor det er sånn. Det er en grunn til at det er blitt sånn. Men i alle fall, det er aldri noensinne vært en palestinsk stat. Og dette er løgn nå som altså verden bruker, og som politikerne bruker. Norske politikere bruker det jo. Som sikkert mange av dere vet, så er den organisasjonen som jeg er med og driver, vi er veldig eneste som har nektet nå, blitt fratatt muligheten til å, folk som gir gaver da, for skattefradrag, for det at vi støtter bygging i Judea og Samaria. For det sier myndighetene i Norge, nei, det er forbudt. Det skal ikke bygges jødiske hus i Judea og Samaria, for det er okkupert land. Og nå stender jeg og påstår at det er løgn. Det er løgn at det er okkupert. De har fått løftet Gud, det er Israels land. Og det er viktig at vi holder frem dette her. For folk vet ikke. Jeg er overrasket at jeg er på arbeidsplassen, der jeg selv er, og av og til spørre folk som, de har jo ikke peiling. Jeg synes det er skremmende. Og det verste er at kristne folk ikke har peiling. Og da er man tilbake det som jeg har hørt mye om, da jeg var så heldig for å være ned i Flekkefjord, jeg har hørt på det på Jørgen og Audun Gjelvig, og det har vært en stor velsignelse å virkelig bli ført inn i skriften og i Bibelen. Og det at vi bruker denne boka her, jeg skulle til å se for alt du har vært, og trenge inn i ordet og be om Guds ånds lys til å forstå skriftene. For det er virkelig en alvorlig tid vi lever i. Og da tenkte jeg egentlig på en måte bare prøve å lande det her litt med å si at han er nær og står for døren. Og hvorfor kan jeg si det? Ja, når vi ser alt det som skjer, nå kunne jeg sagt veldig mye, og det skal jeg ikke gjøre på grunn av tida, men jeg tenkte akkurat på en dag for noen få dager siden, jeg hørte på Dagsrevyen, jeg så han som takte Satan, dere så sikkert det, en eller annen bort til Amerika, en eller annen, var det Golden Globe det hette, en eller annen pris, jeg følger ikke med på det, men det var i Dagsrevyen, en av seg kjente skuespillere, hvor det var, så springer de opp på scenen og skal holde en takketale, og da, jeg tror faktisk jeg tog det med her, og bare for å bare se om jeg ikke sier, jeg må bruke noen sekunder på det.
Da står Christian Bale leverte en overraskende takketale da han vant Weiss, det var en eller annen pris. Han står her. Og jeg hørte det selv når han stod frem, for dere som ikke hørte det. Han sa rett ut, takk til Satan for inspirasjon til denne rollen. Da tenkte jeg, det har kommet enda skritt lenger, for det har jeg ikke hørt før. Jeg har hørt mye løye i fjernsynet på Dagsrevyen og alt, men det har jeg faktisk ikke hørt før. Men det har kommet enda lenger i avkristninger, som jeg ble nevnt, eller Åge som nevnte det innledningsvis, og vi ser jo alt det som skjer, men det skjer stadig mer, og det skal jeg ikke snakke om, alt det som er utledning i tida. Men det jeg har lyst til å si litt helt til slutt nå om, det er veldig raske punkter her, men det stender noen veldig fine ord i profeten Hosea. Jeg var mest redd i Jørgen skulle sitere det han også, så han teier tekster i formet der. Men i profeten Hosea, i kapittel 6, der står det i vers 2, og når man ser på det som han har tegnet opp her, det var enestående og fikk tegnet det der, for det var så veldig, veldig klargjørende. Hvis dere nå tenker at jødene, det som korset stender, når romerne ødela Jerusalem og regner tempelet, da kan man si folket og Israel på en måte opphørte som nasjon. De ble spredt i hele verden. Du kan si de døde, hvis jeg kan bruke det uttrykket. Og de har vært på en måte døde nå i lang tid. Og så stender de utrolig interessante ordene når vi først snakker om dagen i profeten Hosea kapittel 3. Da uttrykker Israel, han vil gjøre oss levende etter to dager. Se der. 2000 år så vil han gjøre levende igjen. Og vi så ser at landet nå er bygd opp. Det er allerede tilbake. De er tilbake i landet. Det har skjedd utrolig mye. De er ikke tatt imot han ennå. Men det er meget nær at det skal skje. Det står jo videre, ikke bare om de to dager, men det står, på den tredje dag vil han oppreise oss, og vi skal leve for hans åsyn. Tusenårsrike. Da skal han regjere ut fra Jerusalem i 1000 år. Det er den tredje dagen. Det kan ikke sies mer klart. Jeg kan ikke se det mer klare i skriften. Jeg trenger ikke mer, jeg i alle fall, til å skjønne. Jeg vet ikke nøyaktig dagen og timen, for det står det, vi skal ikke vite. Men etter hvert som jeg har blitt eldre, så har jeg egentlig sluttet med å være så veldig redd for å si hva jeg selv tror. Men, og når vi er bare mennene her, og ikke konene med, for da får vi kjeft meg i gang, hvis du sier noe. Det er jeg vant til meg selv, når jeg tar litt for sterkt i. Men for å gå tilbake til alvoret, så jeg av og til lurer på å tenke, jeg har tenkt selv sånn, tror du jeg får oppleve å bli pensjonist? Nå sa jeg til henne, jeg kan faktisk gå av klokka 12 i natt, så jeg blir 62 år i morgen. Og det sa jeg i fjor også, for det var denne tiden. Men jeg har tenkt på det. Hvor mye tror jeg får oppleve? For det er helt klart det at hvis du tenker to dager, jeg hadde en onkel som heter Arne Johansen, han er død for mange år siden, men han snakket mye om Israel denne tiden. Han sa blant annet, den gangen, på 70-tallet, at om England, altså Storbritannien, kom inn i EU, så kom de til å gå ut igjen, sa han. De skal ikke være med i EU, sa han. Nå er det hans ord. Men det var litt interessant nå i de siste to årene for meg å sitte, at det gikk oppfølgelse det han sa om akkurat det. Han kunne ta feil på ting han også, det er ingenting med det, men det er litt interessant. Men i alle fall, det som jeg ville frem til, han snakket mye om det her, hvor tid Jesus kom igjen. Og når det stender her at det er to dager, så tror jeg virkelig, han sa alltid det at Bibelen er så nøyaktig, at når tid er inne, det går ikke et sekund, eller det går ikke en dag over tid, Gud griper inn, og Gud har sagt, da er tid inne. Jeg vet ikke akkurat hvor tid den dagen er, men det er ikke tvil om at Gud er ikke sen, eller han venter ikke, eller når han har sagt det skal skje, så skjer det. Og når han har sagt det er to dager, så skal Israel bli gjort levende igjen. Og på tredje dagen skal de leve for hans åsyn. Da er vi i skjæringspunktet nå. I disse årene vi lever nå, så er vi i dette skjæringspunktet. Men så vet vi alt det her med tidsregninger, det er noen 5, 6, 7 år feil, og alt det her.
Men jeg tror når vi ser alt det som skjer i Israel, når vi ser det som skjer ute i verden, frafallet i kristenheten, og alt det vi ser rundt dere, så tror i alle fall jeg at det er veldig få år til Israel er der de skal være. Han kommer tilbake på Oljeberget, åpenbarer seg for sitt folk, og har dom over nasjonene, som også Jørgen nevnte så vidt, og oppretter tusenårsriket. Så vet man bare at før han kom på Oljeberget, så skal han hente hjem med som tror på han. Mange sier det 7 år før tida. Jeg skal ikke spekulere i år, men det stender nok om en del år. Jeg skal ikke gå inn på det i dag, men det er klart det er nok, jeg tror det er noen år før han kom på Oljeberget, så kom han i skyen og rykker opp i henhold til Tessalonikabrevet. Og da vet vi, hvis Israel snart er tilbake, og vi skal rykkes opp før det, da kan han komme i kveld. Og det er det som er alvoret for oss alle ihop, vi som er her. Og det er ingen det jeg vil på en måte lande litt med. At alvoret for oss som er mennesker, det er at vi har hva sak i orden. Og jeg må bare si, så jeg sa litt til Audun som sitter her nede, når han talte på torsdagskvelden i Flekkefjord, så ble det veldig ransakende for min del. Rett og slett for å tenke på livet som jeg lever, i forhold til de som er rundt meg, på arbeidsplassen, i det hele tatt, leve med et liv, sånn, for det er det de leser, de som er rundt meg. De leser jo ikke Bibelen. Men de leser også som en kristne. Og når jeg egentlig vet det jeg vet, og tror det jeg tror, så må jeg si, det var så en sa, da kan egentlig, den roen som vi har forundret mange, hvorfor er vi så rolige? Vi burde være mye mer stått på for å få folk med, naboer, de som er rundt dere. Men jeg bare kjenner det selv. Jeg er ikke der som jeg burde være. Og det ble veldig ransaget. Vi snakket om meg og kornen, vi kjørte hjemme på den kvelden. Takk skal du ha forresten. Jeg synes det var veldig, veldig godt blitt mindre om det den kvelden. Det var flere som snakket om det. Det blir om livet nok, ass. At vi lever et liv som er omvendelsen verdig, og som kan gjøre at andre mennesker kan få lyst å vende om og ta imot Jesus. For det er jo derfor Israel kommer igjen til landet. Det er mange som ikke skjønner det. Jeg har spurt mange Israel. Det er mange rare Israels venner, det må jeg bare si. Det skal jeg være den første til å si. Og jeg er vel en av dem. Men det er mange som ikke skjønner det. Hvorfor kom Israel tilbake til landet? Og det vil jeg prøve helt til slutt å bare si to ord om. Det er klart, det er en grunn for at de kom tilbake. Det er jo en del av Guds frelsesplan med menneskene. De kom tilbake for at de selv skal bli frelst. Der står det mye om. Skal ikke gå inn på det nå. De skal bli frelst som folk. Det står både i Nye Testamentet, det står i Jeremia 31. Når hele folket skal bli frelst. Men så skal de bli til velsignelse for hele verden. De skal ut i denne verden og forkynne evangeliet om riket, om det tusenårsriket. De skal forkynne det som Jesus forkynte når han gikk rundt på jord. Og forkynne at alt er ferdig. Golgata-verket, det er det som grunnlaget for alt. Og så skal jo nasjoner bli frelst i tusenårsriket. Det blir til veldig velsignelse. Og det er derfor jødene kom tilbake. Og så kom den endelige dommen til slutt, som vi allerede hørte om når jorda de rullet ihop som et kledebånd, og den endelige dommen kommer. Så egentlig er bare oppfordring til dere alle. Jeg synes det gikk så i tråd med det som igjen du også begynte med, og så ble sagt med her om disse stridsmennene. Tenk om vi som mannfolk kunne oppmuntre hverandre, for det er jo det vi må gjøre. Vi må ikke rive hverandre ned. Vi kan se ting litt forskjellig på mange. Det er ikke det som betyr noe. Det som betyr noe, vi er frelst, og at vi er forlikte med Gud. Og er vi forlikte med Gud, så har vi en oppgave å gjøre i denne verden. Oppgaven det er å få med oss folk til himmelen. Det er det Gud har blitt med hele veien. Det er derfor han holder på med Israel også. Men ikke glem heller at midt oppe dette arbeidet vi holder på med, så går det en parallell prosess ned i Midtøsten som handler litt om et folk som enda ikke er frelst som folk. Og det er det mange ganger er vondt å forstå for oss kristne, at det er faktisk litt sånn to løper. Akkurat nå er vi i overgangstid. Menighetens tid er snart slutt. Jødene skal snart inn på banen igjen for fullt. Så la oss oppmuntre hverandre til å virkelig stå på, jeg skulle til å si på oppløpssiden, for jeg tror det er oppløpssiden. Og uansett for min del, så har jeg levd mestparten av livet. Jeg har ikke så mange år igjen levet, uansett om jeg lever kort eller lenge. Men jeg tror faktisk for dere som unge også, som kristne, så tror jeg det er oppløpssiden vi er på. Jeg tror ikke vi har så veldig lang tid igjen før oppbrukelsens dag skjer, og da plutselig så er vi vekke. Vi er ikke vekke, men vi er i hans nærhet. Og det blir en herlig dag. Takk, Far i himmelen, for at du har gitt dere så mange gode løfter.
Takk for at du har først og fremst forlikt dere med deg i ditt blod. Takk for at du har lovt å komme igjen og ta hjem til deg, for at vi alltid skal være med deg. Nå ber jeg spesielt lag for Israel, som var litt tema som jeg hadde, at du må se til deres nød og deres, all den løgne og alt det de blir servert i denne verden. Vær du med dem her i den kampen de står i, og jeg ber om at de snart må få se opp til deg som gjennomstunget, at de kan ta imot deg som folk og bli frelst. Må du velsigne hver eneste en som kommer inn i under dette taget her, at vi kan ha en fin helg og bli velsignet med ihop med brødrene og ihop med deg, Herre, der ditt ord kan få lyde klart og rent. Vær med på resten av helgen. I Jesu navn. Amen.